Har du sett noe merkeligere oppe, eller? Jeg tror jeg aldri jeg ser mye merkeligere, men jeg bare, sånn, det er noe naturlig merkelig ting, da. Er, ja, for jeg er litt sånn, herregud, en dukke, jeg kan ikke være så farlig, liksom. Altså, ja, bare ligger der når jeg dør, liksom. Uten klær, liksom. Jeg liker litt sånn klippet, da. Men, ja, ok, den jeg har snakket om, da, men... Okay. Nei, men jeg synes det blir...